Ska vi så... Ska vi hoppa lite strategiskt då? Och inte gå full loco, ser vi först det så många. Lipovka eller Mansion eller Jasnaya? Jasnaya. Affart i kaféen. Rosenmarker. Holy fuck. Jag har väl... Mörkeblå. Ja. Okej, team. Are you ready? Yes. Double down time, hello. Sabadoo. We can do this. Okay, we jump in 3, 2, 1, eject. Go! Hvis noen som kan være sånn, så er det en... Mount... Stone Mountain... Mission is simple. C1. Mark 1. Faen, kunne ikke sagt det dårligere. Altså, det her kjente å bli... sykehus. I don't see much activity in this town. I see the mountain. Yes. Nei! Sikkert typ, du våkner sikkert, og du må gå. Nei, jeg henger... Å fy faen, hvor er du vant til å spille tredje person igjen nå? Nei, så er jeg vant til å spille første. Ja, ja. Just remember to keep an eye off Stalber. Roger. Nå ser jeg mye bygning. Det er noe som jeg har, det er dobbelt mar. Ja, for noe. Men hva er greia med det dobbelt A? Du kan jo ha dobbelt A uansett på det vanlige mappet, kan du ikke det? Dobbelt så mye lut. Det ligger så mye ut. Åja, det er dobbelt lut? Aha, jeg har ikke funnet det eneste A her, finner jeg. Jeg har masse teams, hvis jeg tror. Jeg har fant to på taket. Faen, det er dere igjen, jeg har funnet Vektor, Mikro Uzi og Shotgun. Åh, faen er jævlig. Ja, M4, M16. Jesus Christ. M4 er DP. Fann er litt som med to M4-16. M4 er... best. AK! Det går an. Selv om man tråkker på B går, om man trent litt like fort som man flytter våpen. Ja, men man skjedde attachment til spray. Asj! Jeg tror jeg trykker på VS for den første personen. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Det blir for dum. Det er nesten en advantage, da. Nei, jeg bytter ut en 1M4-16. Hå! Jeg vil se igjen. Så hvis noen vil ha en 1M4-16, så er den tredje etasje i bygget jeg på nå. Jeg orsker ikke å spille litt. Altså, du fann ikke bare følge med på hvor alle folk er. Alle folk er i byen. Hvordan sirkel? Ok. Jeg setter marker. Er det noen som har sett noen? Nei, det var ingen som lander her. Negativ. Lidstak. Jeg har. Du er sikkert langt unna. Jeg er to. Jeg er ikke så alt for langt unna det. Ikke du oransje, jo. Jeg er vel den som nærmer seg mest. Ja, nå ser vi igjen. Skal jeg dra på en turist nå, altså? Så langt så har han jo følt etter og hørt. Går inn i huset her, Tondre. Fan, hvor kult det var med 8-vannsteam. Hvordan hus? Rett bort for det. Samme serien. Jeg gir gjennom level 2, hvis du trenger det. Ja, det trenger jeg. Jeg dropper... stokk... Trenger du vertical foregress, så dropper det jo. Yes. Thank you. Sånn. Skal du kjøpe en 4x for en reddot? Ja, kan jeg betale natura? Reddot? Ikke det for natura? Hæ? Men jeg synes det... En reddot, da, slett. Det synes jeg er dårlig, Håvard.
kör du bil? Nej. Och det bombar långt tunga här kanske. Jag tror det är headsetet ditt. Nej. Jag hörde den när jag var ute och skickade in. Så var det bort igen, så det hördes ut som att jag var bombe. Långt tunga. Det är heller ingen AK. Sån kid på det. Tänker du spara det? Mm. Jag ska panna. Ja. I første etasje? Mm. Første etasje, eller? Ja, første etasje. Det går en AK. Oi, ligger han i andre etasje? Er det AK og M16? Skulle du ha skudd, så du kom opp i denne etasjen og skal droppe litt. Har du mye? Jeg har 210, så jeg kan droppe 60. Nei, gidd, jeg har ingen. Droppe. Ah, kjæler. Fuck you. Jeg hadde ikke plass i backpacken min. Noe som trenger... Det lå et heller oppe, 200. Skal du ha en? Nei, det er sånn at du har 56. Hæ? Nei, jeg har egentlig nok. Ja, jeg har... Jeg dropper det her. Thank you. Noen som trenger flashhead eller quick draw til sniper? Nei. Men jeg tar gjerne sniper hvis noen finner. Ja, sniper hadde vært greit. Jeg har en M16 som vil bytte ut. Moving slowly to red marker. Jeg fant en 4X. Ja, 4X er flott. Ja, litt for tiden. Noe som finner mest? Lite, egentlig. Jeg gikk forbi ett litt på taket, men jeg hadde ikke plass til. Det er så sykt valgerikt kart. Det var jævla kult når vi kunne være så mange på samme dag. At vi traff perfekt da. Jeg er ganske sikker på at de fleste fungerer som et firemannsteam, siden de ikke har kjennskap til resten av teamet sitt. Ja, det er et helvete hvis du ser på Discord med vennene dine, så må du snakke in-game med resten. Klart ikke helt, og... Her er M4 med 90 skudd og sånt. Ja, takk. Er du langt unna? Ja, men ikke. Nei. Ja. Hvor er henne? Andre, tredje etasje. Høyre eller venstre siden? Høyre. Nei, andre etasje. Der er det nå, altså. Ja. Alright. Du går opp til meg, du, altså. Nei. Hva er det? Det er kroppen din, ja. Og jeg er i fel hus. Ja, det tror jeg. Oi. Se fra oss når den har noe level 2-hjelm. Eller vest. Hvor var det vanlig, Tonje? Var det helt venstre, stod du? Høyre. Helt. Let's move it, guys. Alright, let's go. Streng han, da. Jeg finner ingen M4 innerst på høyre sted, Tonje. I andre etasjen. Hva er det så travlt? Du står på feil sida. Nei, det er for at vi skal gå her en dum i dag. Den er jo på høyre sida. Jeg legger mer skutt oppe, sånn. Jeg er ikke klasse. Anyone seen any movement from starboard area? Nothing yet. They might go on the other side of the river.
Jeg fortsatt bare level 1. Kommer mørk stemme han av det. Gammel tror han jeg. Nei, det er sikkert akkurat brøtte puberteten, så han må jo teste ut det. Stemme går inn. Han tenker sånn stemme forvrenger det på mikrofonen. Du sover. Langt unna. Noen som skal ha adgang til Oskov. Yes, please. Droppet er på andre siden av elva, jeg ser det. Jo. Er det verdt å bevege? Åh, lord. Så midt under... Samle oss, tror jeg. In case... jeg holder meg, eller må Susanne og Tonje, eller? Ja. Det er da vi tre skal opp. Dere klarer jo å revive hverandre. Jo, det er jeg, derfor vi tre er close. Hvorfor driver jeg legger meg ned? Så. Stikker du av nåterne? Jeg løper over. Ja, jeg springer åt han. Jeg sa jo markeren der borte igjen, altså. Og det sitter litt i laks, det kommer så. Jeg har den mett i ny sirkel, så jeg beholder den. Jeg liker den markeren. Blå, mørke, blå. Og... ja. Au. Skyting over elva. Tonje, bomba. Tonje nede. Ta opp. Tonje er død. Nei! Og troffe to. Nei! Ja. Det er sjeldent. Ja, faen. Det er kult, ass. Hvor spennende bok over til noe er jo død. Hvordan over, hva? Ja, han. Ja, ok. Are you guys being shot, or was that the bombs? Redzone. The bombs. Alright. Fuck for stasje, Tonje. Værsågod. Stakkars. Veldig snitt at du donerer så mye. Good stuff. Ja. Sitt så mye. Ja, det. Ærlig. Men disse matchene må jo gå en del... fortere når det er så mange på team. Hører du skudd i vest? Shot from west. Ja. Har ikke siktet, jeg vet ikke. Jeg har et siktet over. Ingen 2x her, jeg har ikke plass. Jeg trenger 4x. Hvor du er? Jeg er her. Er det kjøretøy, ja, på dette? Takk. Du kan ikke... Nå må jeg faktisk ha to biler på plass alle. Nei, du hadde 2x og 4x. Nei, jeg hadde 2 4x og 2 2x. Ok. Men da har du 2x års, står det. Nei, 4x års. Ja, jeg tar gjerne et. Når du kommer. Det ser vi skal forbi skolen, eller skal vi bevege oss... Det var skur over, tenker jeg. Forstår det, du. Du er rart. Men vi har jo ikke... Okay, red light blue marker, should we move there? Yeah, maybe we should go around the school. Ja, spørsmål. Sør for skolen. Ja. Alright. Light blue marker. Mind the shots from west. Might be people there. Magnus, har ikke du meds? Jo, men da legger jeg sånn bak dere. Det var en painkiller. Jeg klarer å få opp livet mitt veldig mye. Men jeg blir tatt av blåssonen ganske snart. Fylte på henne. Shotshooting i vest. Sounds like school area.
Yeah, let's move into the zone. They're gonna have to come towards us. Affirmative. Zone moving. Folk i huset. Ja, vi har igjen nu. 300 meter. Ah, kom an! Bleng opp hit da. Lille marker. Ja, men blåmarkeren jo nesten utført. Skal ikke bli tatt av det her, tenkte jeg. Ikke truffet to omgang, vet du. Eller? Det ikke noe cover her. Vi er 8 stykker, så det jo en sjanse for noen av oss på truffen. Ja, vi var 8. Ja, jeg håper jeg har noe blod. Ja, men positivt sagt. Jeg har jo tid til litt nettshopping. Hva hvis du skulle holdt henne i livet? Faen. Å, kom an, nesten ute. Åh, fuck, det var nært. Jeg tror ikke jeg vil bevege meg ut fra fjellområdet. Au, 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 au. Vi går til markeren, så vi snakker. Ja, vi er safe. Det skal ikke man kunne slide her. Er det? Åh, neste sirkel stykke unna. Run simulator. Eller nei, det er egentlig ikke, ikke så langt ut, men vi har ikke så kjempegod tid. Seems like we're lucky with the circles. Det har vært folket. Eller er folket? Ja, døren er for åpen. Ja, en i vinduet i en eller oven er knust. Er egentlig begge. Want to keep moving? Yes. Yeah. Liksom da. To kommuniserer det. Skal vi gå igjennom på skink eller rundt? Du tror ikke det har vært folk på skink. Det har sikkert vært folk på skink. Ja, men du, alle dør igjen. Følg lyset på marken for å ikke gå igjennom byen. Det blir jo vi spredt for hverandre. Ja, ja. Jeg følger det. Det dropper meg til skink. Men det er jo utført. God, you don't need to boost stamina in this game. Hell yeah. Okay, okay, shots in west, what's that? In the byen? Yeah. Varmt i byen? Nei, på skinke. Nei, det er oppå... ser du dem? Maybe in the hill somewhere. Up there. 270. Nei. Den er halvvis oppe i fjellet, se der borte. 280 går den der borte. I think it's on the other side of the hill. 280, sa det. Mest sannsynlig. Ja, ja, men det... Yeah, maybe 280 on the other side of the hill, ja. 280-ish. Ja, bil nordvest. Car northwest. Kjør mot Åsen. Close. Ja, det er vel der skytingen var da.
Alright, let him go. Don't give away our position. Intel. Sure. One more. Buggy. Okay, they stopped. Motorcycle. Bike. Motorcycle, yeah, now they're here. Yeah, but... Nice. The other one was knocked. Yeah, drop the bag with buggy. Ah, nearly. Oh, cheap. Watch out. Wait. Oh! Toppen! Nede. 280. Knocka igjen. Ja. Det ender. Jeg har fått 3 eller 4 kills, tror jeg. Okay, there's one guy left. I just heard their chat. Dead. Oi. Thank you. Sit down. Alright, loot circle. Quick and then let's keep moving. Good job, guys. Good job. Stop. Good fire after that. Unlucky with the circle again. Bare vent litt. Bare vent litt. Nei, det går ikke god. 4x, første lead. Jeg har 7 booster, så hvis noen trenger booster, så kan jeg droppe. Går bra foreløpig. Nei. Nå har vi åpent, over et åpent område her. Nei, det er ganske åpent, det. Så en motorsykkel er det, midt ut på jordet her, som er sprengt hjul på. Ja, bedre å sprenge i lag, tror jeg. Ja, folk, 3-10, mot husene. 3-10. 10-3-7. Houses. Ok, 3-30. Kom til, på veien. You guys want to take him out? 320. I think we kind of need to engage him. Let's kill him. Drop C25. Right. Two stykker. Shoot the car. We have to engage and move. Let's go. Oh, sniper! No. Got a sniper somewhere. Spring north over. Yeah, spring north over. Circle tower is again north over. North and then west. Ah, they're shooting at me. He's smoking them. Huset 280, 290. West and southwest are clear. Ah. Oh, det er noe for å skyte. Åpne litt her. Er det natt? Dø. Okay, guys, just suit yourself. Jeg tror ikke du rekker det. Har dere mens? Det tar for mye liv. Har dere meds? Ja, fuck. Lite. Oh lord! Ja. Ja, men ass. Altså, kjem... Nei, jeg dør. Ja, nok da. Nei, med den nu. Du må med den nu, så først. Gå han. Aaaaah, fitt ass. Og spring nu. Du kan springe når det er et halvt sekund igjen. Ja. So damn and lucky with this circles.
First aid, new. Alright, number one, watch out. There's a bunch of people ahead of you. Straight ahead. Here. They're hidden here in the fields. No. Yeah. Kunna där igen. Yeah. Go.